En vanlig metode ved bekjempelse av rynkerose er bladsprøyting. Men når vi kommer opp i sånne store kratt som dette her, så er bladsprøyting en veldig lite treffsikker metode, hvor vi risikerer å eksponere både oss selv og omgivelsene unødig for plantevernmiddel. Da velger vi i stedet å så kutte ned busken, og enten behandle stubbene med glyfosat, eller vente til våren kommer, hvor rynkerosen vil danne et lavt teppe som er enkelt å bladsprøyte uten at det spres unødvendig rundt. Første steg er å kutte ned de høye buskene, og prøv da å kutte de så lavt som mulig, slik at plantevernmiddelet får kortest mulig vei på transporten ned til røttene. Og husk da samtidig på at lave stubber er lettere å overse. Her må du gjøre en avveining mot hvor mye vegetasjon det er på stedet. Med godt verktøy går kuttinger ganske fort, og i dette tilfellet har vi brukt greinsaks, men en ryddesag er også veldig godt egnet. Når buskene er kuttet ned, må man smøre plantevernmiddel på stubbene, og dette må gjøres innen et par timer etter nedkuttingen. Fordelen med stubbebehandlingen er at det er en treffsikker metode med lite spredning til omgivelsene. Et godt tips er også å bruke et farvestoff i plantevernmiddelet, slik at vi lettere ser hvilke stubber vi har behandlet. Det blir fort mye avfall etter nedkappingen, og det enkleste er å brenne opp dette med en gang. Velg da et sted i vannkanten, og helst ikke på bart fjell, da fjellet fort sprekker opp av den høye temperaturen i bålet. Og som du ser, er det ikke mye igjen etter rynkerosene, og resten av bålet forsvinner så fort det kommer litt vind og bølger. På lave busker kan du sprøyte direkte på bladene i stedet for å kutte de ned først. Vi er tilbake 1 år etter første behandling. Vi ser at effekten varierer innenfor samme område, og det er helt normalt. Vi må regne med i hvert fall 5 år for å bekjempe en sånn bestand som dette her. Første års innsats har gitt oss 2 viktige resultater. Det ene er at vi har svekket denne bestanden betraktelig. Og det andre er at vi har redusert høyden på buskene, sånn at vi enkelt kan komme til å bladsprøyte, og at vi samtidig reduserer risikoen for avdrift av plantevernmidler. En håndholdt sprøytekanne er et enkelt og godt verktøy til dette, og vi bruker et farvemiddel også i denne blandingen. Vi står her i et område hvor vi har drevet med bekjempelse i 4 år. Det er fremdeles noen småplanter som vi kan se spire fra rotdeler, men det dreier seg mer og mer nå om småplanter som spirer fra frø. Vedlikeholdsarbeidet med å finne og bekjempe frøplanter er mye mindre ressurskrevende enn innledende fase. Det er likevel et viktig type arbeid. Det er viktig å være nøye. Hvor mange år dette arbeidet tar, det avhenger av hvilken art du jobber med, og det avhenger av hvor lenge frøene er spiredyktige i bakken. Og de små plantene får også en liten dose med plantevernmiddel. Her har vi et eksempel på hvordan det kan se ut der rynkerose etablerer seg. Den kan fortrenge all annen vegetasjon og ta over hele strandsonen hvis den får vokse fritt. Men bekjempelse nytter, og slik ser samme område ut 10 år etter at vi startet å bekjempe rynkerose. Det er fortsatt noen veldig få planter som dukker opp, og jeg må forvente å holde på i minst 5 til 10 år for å bli kvitt alt. Men husk at etterarbeidet er mye enklere enn de innledende årene. Jeg vil også raskt se resultater, noe som er motiverende. Her vokser kubjella der rynkerosa før vokste.